Hvor skal vi finne mer penger til forsvar og beredskap i årene som kommer? Vi kan øke skattene, vi kan ta pengene fra andre ting, altså kutte i budsjettet. Eller kan vi ikke bare bruke oljepenger, som i pandemien? Eller er ikke Russlands krig en stor nok krise? Det haster ikke. Det viktigste på kort sikt er å tette de hullene vi har knyttet til ammunisjon, våpen og personlig bekledning. Så må vi øke mer enn de 2 milliardene som gjeldende langtidsplan legger opp til de nærmeste årene. Det må kanskje dobles, og det må kanskje mer enn bare dobles. Ja, det var Torbjørn Bongo, leder i Norges offisers- og spesialistforbund, som fortalte regjeringen at han mener det haster nå som de sitter sammen for å lage statsbudsjett for neste år. Og for å forsøke å svare på de store spørsmålene om hva som bør prioriteres opp, og hva som da må prioriteres ned, har vi invitert 3 medlemmer av Stortingets finanskomité. Frode Jacobsen fra Arbeiderpartiet, Kari Elisabeth Kaski fra SV, som regjeringen til Arbeiderpartiet og Senterpartiet ønsker å samarbeide med om budsjettene fremover, og Heidi Nordby Lunde fra Høyre, det største opposisjonspartiet. Velkommen til Politisk kvarter, alle tre. Takk. Jeg tror bare jeg gjentar dette første spørsmålet jeg stilte, og hvis dere nå prøver dere på et kort og konsist svar, så lytter og ser dere for en liten oversikt over hva dere mener først. Hvor skal vi finne ekstra penger til forsvar og beredskap i årene som kommer? Jacobsen, Arbeiderpartiet. Nå er det usikre tider, og for Arbeiderpartiet og Senterpartiet i regjeringen så vil trygg økonomisk styring være det førende elementet og bærende for det budsjettet vi nå skal lage. Og det betyr at vi må gjøre flere ting. Det kan hende at det er noe vi skal gjøre mindre av, for at vi skal gjøre mer av det som er viktig. Og da er det en kombinasjon av en god budsjettpolitikk, og ikke bruke mer penger enn nødvendig, holde igjen, som vil være viktig nå. Jeg tror ikke det er mulig å sitte her 6 måneder før budsjettet skal legges fram og si liksom den posten skal opp, den posten skal ned. Det budsjettet vi vedtok for 2022 innebar en skatteøkning på noe, og velferdsøkning på noen områder. Så for Arbeiderpartiet og Senterpartiet regjeringen så vil trygg økonomisk styring være det aller mest sentrale for å unngå renteøkninger og den usikkerheten det fører med seg. Men det kan vi sikkert komme tilbake til. Ja, nå angrer jeg allerede på at jeg ga dere en fri forklaring først, for det var ikke mye svar på spørsmålet. Vi kommer tilbake. Det er en kombinasjon av flere ting. Ja, kombinasjon. Ja, vi kommer tilbake til. Kaski fra SV. Vi er nødt til å omprioritere fra det vi skal gjøre mindre av fremover, som for eksempel å forurense, det å subsidiere oljeindustrien og bygge nye store motorveier. Og så må vi også være villige til å øke skattene for landets rikeste, de med de store formuene og de høyeste inntektene, fordi vi har mange uløste oppgaver i samfunnet. Investeringer i forsvaret er en ting, men vi må også styrke velferdsordningene, trygge folk sin økonomi og klare å nå klimamålene. Så vi har mange viktige oppgaver, og vi må prioritere de som er viktigst. Nordby Lunde, Høyre. Vel, i motsetning til dagens regjering som gikk til valg på å øke statsbudsjettene og bruke mer penger og også øke skatter og avgifter, så gjennomførte jo Høyre i regjering flere reformer nettopp for å øke handlingsrommet på statsbudsjettet. Enten det var konkurranseutsetting av jernbanen, ABE-reformen, digitalisering og effektivisering, alle ting som nåværende regjering og SV har vært mot. Det ser jo ikke ut til at det er noen reformer som nettopp skal ta ned forbruket. Og Høyre klarte jo nettopp derfor å redusere skatter og avgifter mens vi satt i regjering, samtidig som vi styrka forsvaret, økte barnetrygden og innførte for eksempel da gratis kjernetid i barnehagen til lavinntektsfamilier. Så det trenger ikke være noen motsetning mellom skattekutt og bedre velferd eller økt beredskap og forsvar. Det handler om prioriteringer. Takk for de frie forklaringene. Norby Lunde, du frister meg jo da når du sa din regjering satte jo Norges rekord i bruk av oljepenger, bare for å ta det. Men i pandemien så brukte vi masse oljepenger, det var krise. Nå har vår nærmeste nabo invadert Ukraina. Er ikke det også en krise som det er god grunn til å bruke ekstra med oljepenger for å ruste opp forsvaret raskt? Det er ikke nødvendigvis å bruke ekstra med oljepenger. Nå ser vi jo nå at vi har hatt et fall i verdien av oljefondet, så selv om vi har rekordhøye oljepriser, skal vi huske på det også. Minne om at Høyre i regjering gikk gjennom 3 kriser. Først det store oljeprisfallet, så flyktningekrisen, så pandemien. Så vi har jo sagt hele tiden at pengebruken var tilpasset den økonomiske situasjonen for å få Norge ut av kriser. Og med en gang krisene var over, så tilpasset vi også tilbake. Svaret er nei.
ikke bruke ekstra oljepenger. Det må vi jo se på, men det kommer litt an på situasjonen og hva som skjer både i Ukraina, men det vi frykter, eller i hvert fall jeg frykter, er at vi nå står i en perfekt storm økonomisk, hvor man får høyere rente, høyere inflasjon, høye strømpriser og bensinpriser, som rammer veldig ulikt. Og men, du, da dere... har handlingsrom nok til å kunne finne målrettet pakker for å bidra til at den norske økonomi vokser, at det ikke går ut over konkurransekraften til Norge eller norske arbeidsplasser, vil være viktig for oss. Men nå har vi da behov for mer penger til forsvar, kanskje, som dere vil. Det er varslet stramme budsjetter, og da dere satt i regjering, så vurderte dere å betale for eksempel en ny fregatt og et nytt regjeringskvartal med oljepenger utenfor budsjettet, uten å prioritere. Hvorfor gjorde dere det? Det var avpasset til den situasjonen vi da var i, men jeg har lyst til å si at det mangler altså ikke på innsparingsforslag i Norge. Vi har Nei, men, mange noe svar på det. Dere var fristet til å ta hånda ned i oljepengekrukka den gang, uten å prioritere. Og nå må man vel si at vi er en mer vanskelig situasjon enn da dere var fristet til å ta disse oljepengene. Men som du sier, fristet, og det var en diskusjon, men gjorde ikke. Nei, og fristelsen kan ikke komme tilbake, kanskje. Kaski, hvorfor var SVs første budsjettkrav til regjeringen en mer rettferdig skattepolitikk, og ikke et ord om å styrke forsvaret? Det vi har vært ute på nå handler jo, og det mener jeg er faktisk det aller viktigste akkurat nå, å trygge folk sin økonomi. Nå merker vi at vi er inne i dyrtid, hvor ikke bare strømprisen veldig høy, men nå ser vi også drivstoffpriser som er høyere, så varierer det også. Nå har oljeprisen falt, så vi må se utviklingen på det, og stadig høyere matvarepriser. Og det som er vårt budskap til regjeringen, at det er all grunn til å tro at det her kommer til å bli langvarig. Og vi ser allerede at mange med lave og vanlige inntekter sliter økonomisk etter pandemien. Da du får det her på toppen av det hele, så er det kjempeviktig at vi nå styrker folks økonomi, at folk har trygghet i at de skal klare å betale regningene sine, sånn at vi kan unngå at forskjellene øker, og at vi får langvarig fattigdomsvekst som en følge av både pandemien og de prisøkningene som vi ser nå. Men til del to av spørsmålet da, SV vil jo at Norge skal klare seg uten NATO i fremtiden. Hva må SV gjøre da med det norske forsvaret? Det vi har vært opptatt av de siste årene, og egentlig over lang, lang tid, det er å styrke investeringene i landmakta til Norge. Det å sørge for at vi har mer oppdatert utstyr i Hæren, i Sjøforsvaret, i stedet for å bruke de store summene både på altfor dyre kampfly eller svære våpensystemer. Og vi er ikke imot å investere i Forsvaret. Vi har ligget på det samme nivået som Solberg-regjeringen har gjort, tidvis litt over. Bør ikke dere ligge mye over? Dere skal klare dere uten NATO. Vi skal klare oss i en forsvarsallianse. SV har aldri vært for en ensidig utmeldelse av NATO. Det har vært forutsatt at man da har en nordisk forsvarsallianse, som vi hørte tidligere på nyhetsmålet i dag. Men regjeringen har et mål om 2% av bruttonasjonalprodukt i forsvarsutgifter. Hva må SV ligge på når vi skal være uten NATO-hjelp? Den forrige regjeringen har jo prioritert å bruke store deler av de summene på å ruste Norge for angrepskrig i andre land, framfor å bygge opp og ruste opp vårt eget forsvar. Når vi nå ser meldinger om at man mangler ammunisjon, noe så sentral del av forsvaret, at vi vet at vi har mye utstyr som ikke er vedlikeholdt og oppdatert, så har vi jo ikke et tilstrekkelig godt rustet forsvar i Norge. Så første prioritering når man skal investere i forsvar i Norge, det er å styrke det norske forsvaret og landmakten her. Men ikke mer enn 2%? Altså, vi kommer ikke til å gå inn i detaljene på vårt budsjettopplegg på noe akkurat nå. Derfor har vi heller ikke sagt noe nivå på skatt, for eksempel. Det kommer vi til å legge frem når vi legger frem hele vårt opplegg. Skatt, sentralt når du skal møte SV. Hva skal til for at Arbeiderpartiet øker skattene for å få råd til forsvar og beredskap? Vi økte skattene med 9 milliarder for 2022 for å få til nødvendige prioriteringer, for å reversere en del av de usosiale kuttene som Heidi Nordby Lundes... Og beholdt veldig mange av dem. Beholdt flesteparten av dem, faktisk. Nei, det er ikke riktig. De ga vel skattelette på 30 milliarder, dere reverserer, var vel sånn? Ja, men altså, vi økte skatten med 9 milliarder, vi reverserte kutt i feriepenger for arbeidsledige, brillestøtte, reguleringsstøtte, og så videre. Men poenget er at dere beholdt de fleste av de skattelettene dere har sagt er usosiale, det må du gå med på. Nei, altså vi økte skatten for de som hadde fått mest skattelette med Høyre, fordi
det som var feil med høyrepolitikken var jo at det gikk skatterett til de som hadde mest fra før. Men jeg har lyst til å si at det, i forhold til sikkerhetspolitikken som du snakket med Kaski om, så her skiller Arbeiderpartiet og SV seg veldig. SV snakker om en forsvarsallianse som ikke finnes. Vi er medlem av NATO, og det ønsker vi fortsatt å være, og det er der vi skal bygge vår politikk på fremover. Men spørsmålet mitt var, hva skal til for at Arbeiderpartiet øker skattene for å få råd til ekstra penger til forsvar og beredskap? Nei, vi har sagt at innenfor regjeringens skattepolitikk så kan det være rom for å øke skattene noe. Men jeg tror SV sikkert vil øke skattene mer uansett. For oss handler det om en balanse hvor vi også må ta hensyn til at verdiskapningen også er avhengig av at de tjener penger, og at vi trenger insentiver for at folk skal jobbe, og for at folk skal skape verdier. Men vi må ha en fornuftig skattepolitikk som avveier ulike hensyn. Jeg tror ikke svaret, og jeg er glad for at både Kaski og Lunde sier det, at svaret nå er ikke bare å bruke mer oljepenger. Svaret nå er å gjøre prioriteringer. Det er de prioriteringer vi politikerne må gjøre, og gjør vi ikke det, så gjør markedet det for oss. Og det er det dette handler om. Det er jo om vi skal sende regninga for det offentlige pengebruken ut i markedet, og at folk må betale gjennom høyere renter. Husk at det øker renta med 1% for vanlige boliglån, så betyr en tobarnsfamilie med to inntekter har et gjennomsnittlig boliglån på 3,3 millioner. Hvis renta øker med 1%, så betyr det 28 000 kroner i økte utgifter etter skatt. Det betyr at alle andre tall vi snakker om i budsjettet blir småpenger, så vi burde snakke mer om trygg økonomisk styring for å holde renten nede, for å sikre trygghet for folks økonomi. Jeg tror at det er veldig viktig at regjeringen kommer seg litt sånn ut av den tvangstrøya som er selv påført hva gjelder skattenivå. Det kommer ikke til å ramme den norske verdiskapningen at folk med en formue på 100 millioner kroner må betale litt mer i skatt for å nettopp kunne bidra i større grad til de prioriteringene. Nå var barneombudet tidligere på Nyhetsmorgen i dag og snakket om nettopp unger som lever med konsekvensene av også den pandemien vi har vært gjennom 2 år. Så det å styrke også velferdsordningene nå, øke for eksempel barnetrygda, også et virkemiddel vi kan bruke for å trygge folk sin økonomi, vanlige folk sin økonomi. Og jeg tror at det er viktig at selv om vi står i en akutt krisesituasjon nå, og det føles jo som det har vært 3 år med krise, så må vi ikke miste av syn noen av de viktigste målene som vi må ha fremover, og det er å få ned de økonomiske forskjellene i Norge, og det å klare å løse klimakrisen. Og de to overordnede målsettingene må vi ha høyest, samtidig som vi skal trygge folk sin økonomi, det henger sammen, og også forsterke og styrke det norske forsvaret. Har regjeringen råd til det de ønsker, Lunde? Ikke hvis de samtidig skal reversere de reformene Høyre og Solberg-regjeringen gjorde for å øke det handlingsrommet vi hadde til å blant annet styrke barnetrygden, sørge for gratis... Men dere betalte jo å styrke barnetrygd med å gjennomføre andre usosiale kutt for noen av de fattigste i Norge. Nei, det er ikke riktig. Vi gjorde endringer i ytelser og i velferdsgode for å kunne prioritere andre. Det handler om prioriteringer, Kaski. Og vi har fortsatt et handlingsrom i økonomien, helt avhengig av at vi klarer å bruke de ressursene på en bedre måte enn vi gjør i dag. Men da kan man ikke reversere de reformene vi satt i gang, nettopp for å bidra til bedre tjenester, for å bruke ressursene bedre. Og Norge har jo egentlig alle gode forutsetninger for å stå gjennom denne krisen også. Etter 8 år med Solberg-regjeringen så er vi jo nå ute av pandemien, og økonomien har hentet seg igjen. Vi har lavere ledighet, vi har muligheter til å kunne for eksempel ha målrettede støttepakker dersom det skulle bli nødvendig. Men har jeg lyst til å minne om at da Arbeiderpartiet og SV satt i regjering sist, så hadde dere jo oljepriser på samme nivå som vi har sett nå, på 130 kroner fatet, samtidig som dere hadde økte inntekter fra skatter og avgifter, fordi inntektsskatten, selskapsskatten var høyere. Dere hadde inntektene fra formuesskatt og arveavgift, som vi har fjernet. Og likevel så ble det flere fattige barn i Norge, og sykehuskøene økte, og samtidig som forsvaret ikke Jakobsen hadde den beredskapen dere klarte. Så det er ikke noe sammenheng mellom økte skatter og mer velferd eller bedre beredskap. For et halvt år siden, Heidi Nordbrunde, og folk har klar beskjed om at den usosiale høyrepolitikken med skatterette for de som har mest fra før, med usosiale kutt i velferden, de som trenger det aller mest, den politikken er det slutt på, og det står denne regjeringen fullt og helt ved. Vi må gjøre tøffe prioriteringer. Nå handler det om folks økonomi, det handler om folks hverdag, og gjør ikke vi de tøffe prioriteringene, så går det galt av sted, okay. Og det kan vi ikke ta sjansen på. Det har også blitt flere fattige og flere unger som vokser opp i fattige familier under høyre regjeringen enn det
arbeid under den rød-grønne regjeringen, så det har noe å si hvordan politikk som føres. Og jeg skulle ønske vi fikk høre mer om hvilke tøffe prioriteringer Arbeiderpartiet har tenkt å gjøre, for det står ikke enig med det. Det kommer når budsjettet kommer, skal vi ta en diskusjon. Og det var Politisk kvarter.